Ingen visste vel egentlig om Petter Northug kom til å dominere noe som helst i dette VM. Ingen visste noe om noe som helst, naturligvis. Det er derfor hundretusener valfarter til en liten by i Dalarna. For å føle på fellesskap, forventninger og forløsning. Kom igjen, nå kjører vi! Kom igjen! Idrettens seire og skuffelser blir veldig godt ivaretatt på Lygne skistadion i Falun. Northug, han leker jo med svenskene her nå. Han letter litt grann her nå. Og sen samtidig i spurten så kommer han jo og tar jo svenskene som vanlig. Mesterskapsløperen Northug er tilbake. Han vinner på direkten i Falun i Løvens hule. Man trenger ikke late som. Det ikke er en mann verden er mer spent på enn alle andre. Da VM endelig er tilbake på svensk snø. Det kan være Petter Northugs episke anledning til en tilbakekomst på toppen ingen hadde trodd var mulig. Det er mye ved Petter Northug man ikke tror er mulig. Det mest overraskende er ikke at Petter Northug tar tilbake langrennstronen. Det mest overraskende er måten han gjør det på. For det er med en spontan glede man ikke har sett på veldig, veldig lenge. En glede og en ydmykhet man har vendt seg av med å se fra Trøndelag. Veien tilbake har vært lenger enn mange egentlig har forstått. De norske kvinnene er totaldominerende og tåler å veie det. Dels fordi de underholder, dels fordi de gleder, dels fordi de bytter på å være best. Marit Bjørgen er den som bytter minst. Men det blir ikke et verdensmesterskap man virkelig vil elske uten at andre forventninger innfris enn de til den dominerende nasjonen. Og vi utenforstående kan glede oss over at verdens fineste nasjonalsanger får runge over Falun når Frankrike, Tyskland og Russland vinner sine fortjente VM-gull. Men det er én sang man lengter etter mer enn noen andre i Falun. Og det er én utøver det er lettere å unne det enn de aller fleste andre. Det er noe eventyraktig over Charlotte Kalla, med eventyrskikkelsens søkende ydmykhet. Det samme kan ikke sies om Johan Olsson. Olsson er en langrennsløper av den klassiske skole. Den innadvendte mannen som forsvinner inn i skogen alene og blir borte i timer. Mannen som er villig til å offre det som skal til for å bli best. Klassikeren Johan Olsson, som slår alle i skøyting etter 7 uker i isolasjon fra familien. Veien tilbake har vært lenger enn mange egentlig har forstått. Du er veldig mye vekk fra familien din. Vi syns at det er litt synd. Så derfor har vi rett og slett nå invitert din kone. Vi syns du fortjener en god klem i dag. Hei. Det var ingen pusser. Det var ikke. For et press det er på Charlotte Kalla i dag. Ingen andre enn Kalla slår de norske skikvinnene. Og 20 andre for den del, når det først skjer. Men alt annet enn 10 kilometeren er norsk. 6 av de norske skikvinnene reiser hjem med VM-gull. Og når vi vinner stafettgullet, er selveste gallionsfiguren tidenes VM-løper. Kvinnen hun skyver ned fra podiet, takler dette med VMs mest grasiøse verdighet. Min tid er til historie, jetzt for bøken. Gratulerer! Det hun har igjen er en gave fra den hun mener er Norges største. Jeg har spist henne blod fra Russland. Ja. Russe. Derom spist henne drinken, og da mitt autofaren. Ja. Gleich i Russland. Russiske mennesker så machen. Herrenes stafett skaper en helt uforståelig spenning. Særlig på så intime arenaer som Lygne. Herrestafetten i VM har alt. Nei. Herrestafetten i VM i Falun har alt. Absolutt alt. Inkludert en norsk vinner. Han får teppen, Northug, og kommer til først ut på oppløpet. Fortsetter
Petter Northug har overbevist alle. Han har gjort det med genanse og verdighet. Petter Northug går ut av VM I Falun som VM-kongen. I et VM hvor alt egentlig har gått litt som han kunne gjette. Hadde det ikke vært for, nettopp, hoppingen. For hvem på denne jord hadde I forkant turt å åpne munnen og uttale de ni ordene? Rune Velta fra Lommedalen tar fire VM-medaljer I Falun. En mann som ikke vil ha rampelyset har gjort alt galt I kampen for å holde det unna. Etter tre overraskende medaljer, inkludert gullet I normalbakken, kan Velta krone det hele med å hoppe Norge inn til vårt første gull I laghopp siden sist det var VM I Falun I 1993. Det norske hopplaget lever deler av sitt liv I skyggen, særlig I Sverige, hvor VM ofte kun omtales som langrenns-VM. Men det Alexander Støckels kvinner og menn har utført I dette VM helt oppsiktsvekkende. Og en triumf for lagbygningen. I hvert fall for meg og Bardal har dette vært vår store drøm. Vi har prøvd så mange ganger, og nå lykkes vi, og det føles bare helt magisk. Laget. Nå ledet han helt uforutsette nye hoppkonge fra Lommedalen. VM I Falun ble akkurat det vi trodde det skulle bli. Vi mennesker elsker forutsigbarheten. Det ligger I vår natur. Svenskene elsker sin skisport I rørende grad, med god hjelp av tusener av glade og gale nordmenn. Etter det som fort kan være tidenes fineste VM på ski. Eller kanskje ikke. For hvor ble det egentlig av den svenske sola? Igjen står likevel ett lys som kom ut fra sitt dypeste mørke. Ingen mannlig løper har tatt fire gull I et VM før. Hvilke tanker gjør man seg så etter den lange veien tilbake og sitt 13. VM-gull på ski? Kjør Petter! Han mer om bordet! Han kommer fort og går forbi Johansson! Jeg tror ikke han klarer det! Han I rygg på sin argeste rival, Willer Chanin! Skal Petter Northug ta sitt fjerde VM-gull på femmil? Nummer 2 bak Northug I VM på 5 mil. Han tre ut for her. Det mulig å spurte forbi to mann på dette korte oppløpet? Lukas Ball, og Willer Chanin. Og det noen spor for